Hei, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag skal vi vise frem hva vi kjøpte på Maximat på Norrbysenteret. Vi tok en tur til Sverige på søndag sammen med Robin, Kristina og Kenneth, Sander og Theodor. Og siden dere likte den forrige food haul-tingen vi lagde fra Maximat, eller hvor vi hadde handlet da, så tenkte vi at vi skulle lage en på nytt nå. Vi kjøpte litt Pepsi Max, fordi det er mye billigere i Sverige enn i Norge. Så kjøpte jeg to med Fanta Zero, og en med Sprite Zero. Vi kjøpte også en med den Innocence appelsinjusen, for den er så utrolig god. Så kjøpte Pia seg Saps, som er da glutenfri frokostblanding. Det ser ut som det er noe sånn havreflak-type ting som er fylt med sjokolade eller noe. Sikkert godt. Så kjøpte vi to små Pepsi Max som Pia skal ha med seg på jobben. Så kjøpte vi to med mandelmelk, for det er den eneste melka vi bruker for tida. Så kjøpte vi en pose med utvalgte fine rugkjeks. De her er utrolig gode. Så kjøpte vi to bokser av Shells and Cheddar Dinner. Det her er mac and cheese rett. Vi kjøpte også to av den som heter macaroni and cheese. De her er veldig enkle og greie å ha til middag og sånn, og veldig greit å ha stående i skapet. Kjøpte vi to med kalkunbacon. Jeg kjøpte meg to pakker med proteinbrød. Det er ikke helt den samme typen som jeg kjøpte forrige gang, men jeg synes i hvert fall det proteinbrødet jeg kjøpte forrige gang var veldig godt. Så tenkte jeg skulle prøve et nytt nå. Så kjøpte vi to poser med ferdig cæsarsalat, og da kommer det med sånn cæsardressing oppi og sånn. To poser av den. Det også er veldig godt. Fire søtpoteter, fordi vi bruker søtpotet i stedet for vanlig potet. Så kjøpte vi litt salami chips, er det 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 står? Ja, vet ikke helt hva det er, men ok. Så kjøpte vi en laktosefri fløte, og den er da på havre i stedet. Så kjøpte jeg tre med de sånne små plommetomater. Den kostet 12,50 kroner pakka, og det synes jeg var en veldig bra pris, for de her er veldig gode. Så kjøpte vi en trepakk med vanlig bacon. Jeg fikk tak i tre Protein Go-drikker, som jeg tenkte jeg skulle ha en taste-test på. Jeg har ikke smakt de her før, så det blir spennende å se om det her er noe nytt som jeg kan begynne å like, holdt jeg på å si. Så kjøpte vi fire rundstykker, fordi vi har jo ikke steket om enda. Vi har ikke fått kjøpt ny, så vi måtte kjøpe rundstykker som ikke må stekes i ovnen. Så kjøpte jeg altså to med den blåmuggosten her. Jeg har fått helt dilla på blåmuggost. Så nå kjøpte jeg to stykker. Dette er den beste jeg har smakt, og det er en sånn Saint Agur eller noe sånt. Saint Agur. Ja, i hvert fall veldig god. Så kjøpte vi litt kalkunbryst, som er pålegg. Vi kjøpte litt brie. Så kjøpte vi en sånn med spekeskinke. Jeg fikk meg også tre med propudd med sjokolade. To sånne med fikenmarmelade, for det er veldig godt til ost. Så jeg kjøpte to stykker for at kjekt å ha. Så kjøper vi litt Boston gurka. Det er veldig godt å ha på leverpostei på brød. Så kjøpte jeg en sånn, jeg klarer jo ikke å si det, Worcestershire saus. Altså, ja, en sånn en saus. Veldig godt å bruke i mat. Så gikk jeg litt sånn småbærskjerk når det gjaldt konditorfarve. Jeg kjøpte en rød. Jeg kjøpte grønn. Gul. Blå. Og så kjøpte jeg svart, bare fordi jeg syntes den var skikkelig kul. Og så kjøpte jeg da også vaniljearoma, som jeg vil tro da er det samme som vaniljeessens. Og helt til slutt så kjøpte vi en pakke med Milk Duds. Det var det vi kjøpte på Maxima på Norrby. Dette blir da liksom matvarene våre for denne måneden. Altså, vi må helt sikkert handle mer, det er ikke det. Men i hvert fall, dette var fra turen våre til Sverige. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!